Anbefalt aldersgrense på denne videoen 15 år og oppover. Halla folkens! Ny dag på vårt fantastiske bruk. Halla Kara. Hva? Halla. Halla. Men ja, vi har vel egentlig ikke tid til å stå så mye rolig i dag, har vi det? Nei. Nei, da har vi stått nok rolig. Da er det bare å komme i gang. Ja. Det stemmer det. Vi fikk jo i stand av traktoren din, Øyvind. Åh. Det var gutt det. Ja, det tror jeg på. Oma sin. Yes. Oh. Oi, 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 oi. Tror du den her er Steven? Ja. Litt vel. Nå skal vi sikkert ta og kikke litt på den der... ...doningen her, tror jeg. Jeg tror vi skulle gjort det. Ja, ja, da får vi sette i gang. Oi, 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 oi. Utfordring i hverdagen. Ja. Nei, jeg går rød, men du kommer kanskje skal se ut etter en ny, jeg kan si. Ja, jeg tror det etter kort, hva? Tror det. Jeg tror det at det kanskje skulle være noe, like... ...en auksjon borti her med, sier du? Åh! Åh nei, auksjon, uff! Jeg så litt her på nettet her i går at det skulle være auksjon, og pa... ...tok så ikke helt da på, men det var jo ikke så... Yrkte lenge før. Nei, men har vi ikke... Det er ikke auksjon nå startet. Det er meg nå. Jeg har dette dere skrevet opp i. Ja. Ja, men... Den står på... Jo, denne lappen, den henger på kjøleskapet, jammen. Ja, må nå. Så vet vi egentlig hvor vi skal på middagen denne dagen. Ja. Det vet vi. Men egentlig så har vi jo dårlig erfaring med auksjoner da, gutta. Ja, men artig å se da. Jo, jo. Kanskje du får kjøpt en ny traktor og... Ja, jo, for så vidt, for så vidt. Det finnes noe annet tøft utstyr vi skulle ha på. Nei, for så vidt sant nok. Ikke tøft? Jo, ja, det er det jo. Om vi klarer å vri meg rundt her nå, før den der... Oi! Gikk bra denne gangen med. Du gjorde det, ja. Bra. Nei, nei. Nei, men... Hva er det for noe tull? Det er det. Ja, nei, det er jo... Nei, auksjon er fint det, men litt dårlig erfaring fra siste gang. Det ble fort litt dyrt, det. Neida. Jo, det ble det. Da vet vi jo at det går an å bruke så mye penger neste gang med. Uff. Ja, ja, hvis du sier det, så... Nei, for da. Grepa god traktor dette her, altså. Gutt, du er fornøyd. Fælt, vet du. Nå koser han seg. Åh. Vi koset oss litt her i sted, når vi fikk justert litt turbo-trykket litt, da. Ja. Hadde vi det moro her? Da hadde vi det veldig moro. Vi fikk jo justert litt for høyt i førsten, så vi måtte justere det litt, da. Ja. Det var... Det ble begynt å gå så fryktelig varme, at det... Ja, han gjorde det. Hvorfor skal han ha det? Jeg, ja, ja. Selvfølgelig skal han det. Men, jeg har jo ikke glemt det. Jeg har jo ikke sjekket om denne blinkbommen min funket. Ta så slå den på, da. Åh! Jo da! Han funket. Ja da. Jeg slutter med dette der presset.
Ja, da sprayer jeg selvfølgelig Mats over igjen da, da er det... Ei, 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 rolig nå! Hva er det du kjører oppi det? Nei, det kan du lure på. Du kan være siste kaffekuppen, den tror jeg var litt sterk av den, tror jeg. Ja. Hårdt det. Skulle du absolutt tømme noen kaffekannen, altså tømme den? Ja. Nei, nei, tek den der siste slurken i. Ja, ja, ja. Det har jo stått siden i går kveld, altså. Ja, ja, men det går fint. Smell den i seg, altså. Så den grimasen, altså. Så kjør den ned, altså. Det kom og smilet, og så ble det skravlet noe voldsomt, da. Så prøv å sefte en femmer på denne gallen. Hæ? Skjønner jeg ikke. Å, det var mer enn femmer nå, ikke? Ja. Jeg tror det kan... Jeg tror hun... Nei, jeg tror en femmerlapp, jeg. Det er fint, da. Den har begynt å gå ut nå, og så slapp av, gutta. Hvor er det? Kanskje. Tror jeg. Kanskje. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke, han skrevlet så fælt etter at han var jo nesten på tur til å sprenge etter hjulene og fylle luften til, så. Neida, neida, neida. Det er bare tull, det. Jeg vet ikke hvor du prater på. Nå har du drømt igjen. Jeg drømmer aldri. Jo da, det gjør du det. Du drømmer alltid et eller annet rart noe. Hva er det da? Oi! Hvor fullt dette plutselig skulle fort bli da? Denne skrådningen der var ikke god da. Nei, det tror jeg så gjerne på. Så... Det får gå som svinet og sand. Ja, ja. Men jeg lurer litt på det, Kaira. Skal han snart ha en liten sånn der kaffeskvett? Har ikke du fått dere nok? Nei, nei. For det er aldri med nok kaffe. Nei, det synes jeg museer også. Så det... Åja, rolig du nå. Nei, jeg lurer litt gjerne på det, altså, om vi skal ta en liten kaffeskvett snart. Nei, men... Nei, ja, men da synes jeg rett og slett om å kjøpe inn noen småkake på det hus. Du, jeg har det liggende klart allerede. Ja, men da kan vi ta pause. Så vi kan ta pause nede på bunnen her da, vet du. Eller skulle du helst tatt pausa nå? Nei, altså, det spørs hvordan du vet jeg kjører det. Nei, men jeg kan nå kjøre snøkt da. Men jeg vil jo prøve å presse samtidig, da, så det er liksom litt begrenset hvor mye jeg kan, hvor hardt jeg kan kjøre. Ja, men jeg har pause her, så det går bra, det. Ja, nei, men da skjønner jeg at det har vært pause her, da. Ja, det har vært visst det. Ja, jeg skal bare få fylt dette kameraet først der. For da fikk jeg ut akkurat en unnball til. Nei, men da er det en kaffeskvett, og så sjås med snart. Uff, må jeg kjøre etter lille fent-greiene her? Nei, nei, nei. Du, de er ikke kødd med fent. Jo, i hvert fall når den er så liten. Ja, snart kan du fylle opp selv. Nei, nei. Du får komme ned og hjelpe meg å fylle. Ja, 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 slapp av nå, jeg er her. Ja, bra da, flink ut. Så jeg rakner på om jeg passer traktor til det, ja. Nei, det er egentlig ikke det, vet du. Men det får gå. Prøv å få spreien i druden litt, eller få på at det gjøres styr. Det kan være greit hvis du skal få noen produksjon på det, så. Ja. Vi klarer å ikke ta. Kom igjen da, kom igjen da, kom igjen da. Ja da. Flink ut. Å ja. Vet du, han skal kanskje ha drevet med litt deg før, vet du. Ja, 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 ja. Nå. Du har sett han opp på taket på traktoren, altså. Nei, nei. Det skal du ikke. Sånn. Oi!
bygger litt tilbake, kanskje? Ja. Der? Der, vet du. Åh. Ja. Du lurer på, går det... Hvor mange går det opp her, da? Åh, jeg kan jo få en til. Ja, ok. Den er god. Åh. Få opp igjen til, du. Ja. Du er en ting. Ja, hvor går den opp her, da? Jo da, han driver og skal få fylt opp nå. Jeg driver og skal få fylt opp siste tanken her nå. Ja, det går det. Nei, det er det å stoppe. Det gjør det. Så det passer perfekt. Og der var vi full. Fy faen. Oi, oi, oi. Ja, ryggen nå. Vet du, det er trøkken er snart større enn traktoren, vet du? Ja. Nå så får jeg komme meg ned, og så får spreie litt det da. Ja. Oi! Nå må jeg gå ned til traktoren min. Ja. Selvfølgelig må du det. Men Mats var der, ja. Fikk ikke akkurat der heller? Nei, nei. Jeg er du for sent ute, så er du for sent ute. Ja, ja, ja. Vi får se. Åh. Dette blir jo fint, da. Får jeg jo denne produksjonen her, også. Ja, jeg har jo aldri drivet med druer før, så det blir jo veldig spennende, da. Ja, det blir jo det. Vi får se her, nå må jeg bare beregne meg riktig. Jeg skal inn denne. Der var colaen, ja, det, men det er fint. Nå er alt på stell. Ja. Og kald vann med. Åh, flott. Åh, jaså, ja. Men når du nå skal rake oppover her, kunne du bare kjørt bare rett opp og ned, tror du? Ja, jeg kan vel gjøre det, da. Det bør være litt enklere å samle i seg, men det som svinger den er så kjedelig. Ja, ikke du spør så fint, så skal jeg gjøre det. Nei, nei. Jeg skal ikke Nils gjøre her nå, så nå går det bra. Ja. Åh, ja. Men de kan gjøre det vanskelig for meg, ja. Det er ikke greit. Det er ikke god du prater om. Nei, du gjør ikke det, nei. Det er gamle i satten som får jobb i dag, ser jeg. Det er gamle traktoren, må slite litt, da. Ja. Bare Nils, det var ikke som skal kjøre en ny traktor. Ja, flott. Selvfølgelig. Men jeg håper ikke han synes middagen var god i går, da. Ja, bortsett fra at jeg måtte sitte på skålen en halv time du kom opp i går, men ellers var det bra. Og ja vel. Jeg spørs om du har krydret den der biffen med. litt sånn spesialkrydder. Han var god, og ingenting om det, men det var... Ja, det er bra. Jeg vet ikke om magen min får det helt etter det, men det... Her. Nå vet jeg at neste gang skal vi ta dassen din. Nei! Jo. Nei! Dassen min, det var tett i går, så da... Ja, det var synd, da må du bestille rørlegger. Nei, jeg fikk jo fan opp av. Ja, det er bra. Men det var dyrt, da. Ja, det ble det, ja. Ja. Ok. Det ble spistillet en meny da, se da. Åja. Med spyling og... Nå, radio og... Soppa så, ja. Ja, ja. Jeg kjører med full pakke. Fy faken. Sånn er det, vet du. Men det var ikke egen turker da, det var det ikke. Men det var det liksom luftturker, var det. Åja. Det var... meget.
Kobler den til kompressoren, vet du, så får litt mer fart i det. Ja, ja. Jeg vurderer det fælt om jeg skulle bytte ut det kjøkkenet mitt med, ser du? Åja, såpass også. Kanskje skulle takke resten til å bade med, kan jeg si, samme slenge? Jeg har vurdert det samme selv. Ja. Ja, ok, gutta, skal jeg si dere med en ting? Hæ? Ok, jeg er for god, da. Hvis dere vil nå pusse opp badet, kjøkken og slike ting, så er det greit, dere skal få lov til det, faktisk på min regning. Nei, fy da. Ja, vent litt da. Vent litt, jeg kommer at litt, jeg må bare ikke ta en telefon til noen rørlegger, jeg. Ja da. Jeg tror nesten jeg må få sendt noen mail her i kveld, jeg har bestilt noen kostyr. Ja da. Jeg må. Nei, men dere skal få lov til det. Men det er på grunn av innsatsen, dikk, ass. Ja, det er bra, sant? Dikkene har vært veldig flinke nå, de siste dagene. Nei, vi starter for en ny traktor, jeg. Fått jeg på traktor med, nei? Ja. Nei, vi jobbet fælt med den der for å få den i gang, da. Sånn, der var jeg ferdig i Øtsla. Altså, du hadde tenkt på at dere... vet du noe med dere med turmoen, vet du? Ja. Og så denne slangen som Mats der maser om, denne skal vel en annen sted? Ja, det skal han. Men nei da, denne kan vi jo se litt senere på, og så prøvde vi, og nei, vi kan... Og så... Kom igjen, sa han at han kan ikke prøve en gang til, da. Jo, du gjorde med det. Gikk en. Ja da. Det gjorde han. Så, nei, men... hvordan ligger ikke han an nå? Ja, det kan begynne egentlig å ligge ganske greit an. Ja da. Jeg hører du sier dette. Ja. Gjør det ikke det? Det ligger bra. Jo da, så det er jo spått noe å regne her snart. Ja, det er akkurat det. Jeg ser det også, for så vidt. Alla! Hva? Godt han og godt han. Vi kjører i hvert fall det går. Ja. Skal vi se, for nå får de ikke han lov til å da fylle, eller ikke fylle, men de kan få lov til å fikse badet og kjøkkenet de ikke, ass, på ledningen min. For at de ikke er så flinke nå. Jeg tenker også da at i dag så skal jeg også spandere deg en middag bort på restauranten. Ja, men Mats, da må du først hente den der... Hente den der lappen, vet du. Den der auksjonslappen, så jeg ikke kan ta med den. Ja, ja. Jeg tror du lagde noe utstyr der med som... mulighet skulle komme. Det skulle vel komme ut av liste snart, tror jeg med. Så ja. Det blir moro å se. Ja. Så... Nei, for jeg tenker, skal vi egentlig ta oss på restauranten og gjette litt, gutta? Ja. Ja, da hadde jeg ikke vært litt gutt hjemme. Ja. Nei, men da tror jeg vi gjør det. Ja. Da får vi bare ta opp at ikke minne regner før en... Ferdig meta, ja. Bare kast ut i det etterpå, så på... Ja, denne der, og så er det fyrstemann. Fyrstemann borte, ja. Se om jeg hukser veien til restauranten nå, da. Jeg er på god tur. Ja da, jeg er jo. Åja! Det! Sniken! Gammel, vet du, kjører fortere når det er laks... Oi, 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 oi! Sett på det lys da, når den kommer bort fra veggen. Ja, får den nesten ha på litt det da. Det er gutse! Oi! Oi! Oi, asså du, Nils! Oi, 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 oi! Du hukset jo han som sa det at det var en som kjører så fælt. Nei, du, vi... Hva føler du nå? Vi snakker ikke høyt om det nå, Mats.
Jeg begynte å skulle ta den øyne ned, da. Mak, han ser alle i kjøret, vet du. Ja, denne gangen var det jeg som var faktisk alle i kjøret, så det er greit. Nei. Ja, så opp en av parkering i det, da. Se der, du. Ja. Kjører to parker og sånn gjerning, vet du. Nå er det, nei, nå. Nå er det kvelden. Nei, men da skal vi inn her og ete på... Hva er denne restauranten her til igjen? Tante Emmas restaurant. Yes, ete god mat her. Så da sier jeg... Samtens gang. Mør så vast.